Vil du være med og skape framtidens byggebransje? Vi trenger smarte hoder for å skape framtidens byggebransje. Er du med? Anbud og kontrakter er mitt fag. Hva er en god kontrakt? Og kan kontrakten i lag med et balansert anbud ha noe med kvaliteten til bygget å gjøre? Det er ofte i startfasen i et byggeprosjekt et godt grunnlag legges. Det er ikke bare det faglige som spiller inn, men kanskje enda mer spiller samspill og samhandling inn. Kommunikasjon mellom de forskjellige aktørene må til for å oppnå dette. Og da tenker jeg på byggherre som eier bygget og entreprenøren som oppfører bygget. En leder som er sterk og myk får ofte aktørene mye mer med seg på lag. Kanskje også mer på lag med seg selv. Gode anbud vokser ikke på trær. De må lages med omhu. Og til det trenger vi smarte hoder. Ja, nettopp for å skape smarte bygg. Er du med, er du klar. Et nærliggende fag til anbud og kontrakter er søknadsprosedyrer. Får vi lov å bygge dette byggverket? Og der får dere lære om selve søknaden for bygget. Noe som også er med på å legge det gode grunnlag. Så skal anbudet komponeres, og til det trenger vi nettsida Norske Standard, som nå også er EU-tilpasset. Og de er med oss på veien til å skape det smarte bygget, hvor en god teknisk beskrivelse blir skapt. Og den hjelper oss med å skape komplette konstruksjoner, samt at pris, kvalitet blir riktig. Kontrakten mellom byggherre og entreprenør er også en viktig brikke i å skape det smarte bygg, med rett kvalitet. Her bestemmer en hvilken arbeidsform eller entreprise som skal benyttes i oppføringsfasen, helt frem til bygget er ferdig, ferdig til overlevering fra entreprenør til byggherre. Jeg har hatt stor glede av å gå fra det praktiske arbeid til teori, og har den dag i dag stor glede av å undervise der teori og praktisk danser hand i hand. Jeg gir stor anerkjennelse til dette parløpet. Vi har alltid hatt ekstremvær, men nå har vi det så mye oftere. Hva gjør vi med det? Vi har vær som medfører fare for liv og verdier. På fagskolens bygglinje, og kanskje mest i fagene bygningsfysikk og anlegg, går vi nærmere inn på hvordan vi kan beskytte både liv og verdier. Vi vil bygge både smartere og smidigere i fremtiden. Hvordan jobbe på en bygg- og anleggsplass? Jo, Lean Construction er en produksjonsfilosofi som bygger ideen på flytbasert produksjon. Og tanken bak er å få arbeiderne til å jobbe mer i takt, eller få god flyt med det vi og andre jobber med. BIM, eller bygningsinformasjonsmodellering, gjør at all digital bygningsinformasjon koordineres og kan brukes i alle faser av bygg og anlegg. Det gir nye muligheter, og du kan skreddersy nye løsninger til prosjektet. Det vil si du sparer tid og penger. Gjennom hele studiet gjør vi prosjektarbeid, som avsluttes av et hovedprosjekt. Og dette også for å trene på å jobbe i grupper. Øve samarbeid. For det blir du god på her hos oss. Er du med, er du klar.